I oppgave B så skal vi beregne den minimale kostnaden for de gitte optimale verdiene x stjerne og y stjerne. Så vi husker at x stjerne fant vi til å være 800 delt på 3, mens y stjerne fant vi til å være 1000 delt på 3. Så vi skal da sette inn i optimumsfunksjonen. Så da får vi. Vi husker nå da først da, at dette her blir en halv x stjerne pluss 400 x stjerne pluss y stjerne, og dette var i annen da, pluss 200 y stjerne, sånn. Så setter vi en tall her da, da får vi en halv 800 i annen, deler på 3 i annen, som er 9. Pluss 400 ganger 800 deler på 9. Det er ikke delt på 9, men da er det på 3, for det er ikke i annen. Sånn. Pluss y annen, som er da 1000 i annen, deler på 9, siden det er 3. 3 i annen blir 9. Pluss 200 ganger 1000 deler på 3. Det vi kan gjøre nå er følgende. Vi kan gange den der med 3 og den med 3 for å få 9, og så ganger vi den med 3 og den med 3, så får vi fellesnevnet over hele linjen her. Deretter så tar vi og regner ut de, og da får vi 9. Den halve der skal vi håndtere, skal vi se. Så vi får 800 i annen er 6400. Nei, det er 800 ganger 800. Det er 640000. Delet på 2 er 320000. Delet på 9. Pluss 4 ganger 8 er 320000 ganger 3, 320, 960000 her. Deler på 9. Pluss 1 mil da. Deler på 9. Pluss 200 ganger 3 er 600000 da. Deler på 9. Summerer vi alle, så får vi 1.960.980 pluss 3, 2.280 pluss 600, 2.880, 0, 1, 2, 3, delt på 9. Håper vi gjør hoderegningen rett her. Hvis vi bruker kalkulator her, så kan vi nå se hva slags sånn tilnærmet det blir. Vi tar da 2.880, 2, 3, 4, og deler på 9. Hva får vi da? Ja, det ble et rundt og fint tall. Det ble 320000 da. Så det koster dem da 320000 per døgn å produsere 600 megabyte.